Ja, hallo? Ja, hei sa han. Nei, sitter nå. Spiser lunsj. Ja. Det på tide å gå videre. Et stevnemøte, faktisk. Ja. Hvor skal vi møte henne nå? Så jeg må vente henne? Ja. Hva adressen da? Turnermansvei 55. Og navnet hennes var? Kristine Hansen. Ja, ok. Nei, men tusen takk da. Greit det. Ha det bra. Sea of love, waiting to be reeled in, to go somewhere no one's ever been. Sitting on the wall of life, waiting for a sign, a voice that tells you what, where, when, and why. Pin your feet back to the ground, girl. You're moving way too fast, gonna burn. Pin your feet back to the ground, girl, spinning faster than the world. Thank you.